god saus krever kjærlighet og hjemmelaget kraft. Jevn ut smør og mel, ha i løk, tilsett kraft og rør inn brunost. La det koke lenge. Det skal ta tid å lage god mat. Forskrift. Forskrift om budsjett og regnskap. Men du har jo andre ting å gjøre, så vi har gjort det for deg. Prøv nyheten norske kjøttkaker med ekte brun saus. Gilde fra Den norske bonden.